Jag tror att det är den sista jag spelat. Okej, okay. Ja men det är ju bra. Så efter detta så blir det ett clusterfuck. Eller ett mer clusterfuck, ja. Det är väldigt lovande. Extremt lovande. Det är nu som vi slett räva av. Ska ju fan bli att ske från nu. Ja, vi får se. Åh, oh, jag dödde inte. Jag tog ett hopp och jag dödde inte. Wow. Herregud. Du, jag liker inte. Okej, okay, du får ta sten för jag kan blockera och gå framåt. Okej. Okay. Ja då. Ta diamanten du. Vi är missade. Oj, oh, det var där. Shit, shit. Åh, oh, balla. What the fuck? Det var sådana planter här. Jag har fan så vitt mött på folk jag har mestat stort sett hela livet. Fett det är bra. What the hell? Jag vill ha med mig stein. Jävla rasshållaren gav mig inte poäng en gång. Ja, kom igen. Oj, han bara respawnade han här. Åh, det är de där jävlarna. Ja, huten är för fan bort så vi kan stäcka det. Bra. Vad fan hur vi ska? Hvordan i helvete ska jag komma över där? Ja, oh, vänt. Ja, men det är sån sak där. Men jag ser liksom inte helt. Oh shit, det gick inte. Nej, men ska det där. Helvetes rasshåll. Det må vara ett eller annat vi oversteg. Hæ? Hvor ble det av meg? Nei, du døde tidligvis. Hva faen? Åh, oh, han her blir jo bare våknet hele tiden, satan. Det var alt som skulle til. Ja, han må sprenges. Herregud. Jeg stod der og slått på han fett lenge. Satan. Men jeg skjønner ikke helt. Så vi prøver å få stein opp hit, se om vi kan bruke den til noe. Okay. Lägg mina här i tapo här jag står nu. Där ja, okay. Så ska jag lägga den där. Var är steinen då? Har du tagit förbi? Nej, där var. Och det gör nu, jag spränger upp trappo och så när du kommit över det så spränger du de mina. Åh fan, det var det där var. Nej, det är väl inte meningen att han ska upp trappa. Jo då. Där. Ah, fuck. Selvfølgelig måtte jeg treffe meg selv. Neida, ja, men hva i helvete skulle vi med den der? Jeg har bare lyst til å ha den der. Det var jo faen ikke mye bruk da. Satan. Å, herregud. Nei, det går ikke. Nei, det så faen meg ut så det skulle gå et lite sekund. Vent litt. Hvis jeg prøver å hoppe på tøyet ditt. Og gå opp dit. Det kan fungere. Og så hopper du over til andre siden. Å, herregud! Seriøst at vi sliter så lenge med det der. Herregud! Ikke skyte de fise tingene. Og jeg kan bruke den pilen til å drepe folk også. Ja. Faen, animasjonen er bugget hos meg, som vanlig. Hei, du? Ja? Kan du bare trille ham bort på veggen her? Da blir jeg truffet, men ja, vær så god. Ja, men, åh, tulling. Du skulle jo gå bak han. Oi, ok, flott spant, flott spant, flott. Men hvorfor i helvete har du laget en sånn labyrint av, hvis du vil se? Det er godt spørsmål. For en dildo. Ok, det spawner sånne jøder her. Faen, sånne jøder? Ja. Åh. Kanskje jøder. Jeg visste ikke du kunne drepe dem mens de var nede. Oi, jeg dør, jeg dør, jeg dør, jeg dør. Det er da... Oi, jeg tar 13 av 37 traps. Bare noen fis på meg, så dør jeg. Få lykke til, mann der. Takk.
Her er helse hvis vi vil ha. Han er død. Oh. Ja, for å få helse så må jeg jo komme meg over de her fra døra. Nå, hopp over de. Oi, jeg skal ikke ta den. Kan jeg bare gjøre noe sånn fort? Nei. Bare bytte et drittvåpen mot noe annet. Med et bedre våpen? Et annet drittvåpen, men sånn. Ah. Ja, hva det er vi har her? Skulle ut om jeg har fått noen gode ting jeg kan plukke. Pluss en i bombe. Hva vil jeg si? Speed. Ok, rocket launcheren tar fett masse ammo, bare så du vet. Ja. Ammo consumption. Ok. Ferdig? Nei. Sånn, det er ferdig. Akkurat når jeg skal begynne å høre på musikk. Ok. Hva i helvete? Din sadojævel. Hæ? Stå opp på knappen hvis du kjører den over deg selv. Hva i faen du skal... Åh, herregud. What? Ok, sånn. Go. Ja, ikke få meg opp, det var ikke det. Bra, det var ikke at du skulle opp her. Det var med meningen at du skulle loot alt du kunne før du fikk meg opp. Hopp oppå her. Nei! Go. Vent. Jeg har en idé. Ja, kom her med skjoldet ditt, du. Nei, bare hopp opp på den. Så kan du hoppe opp på skjoldet. Wow. Hopp. Jeg er på skjoldet ditt. Ja, jeg vet. Der. Jeg trengte ikke stå på de piler dine på å hoppe opp der. Nei, jeg tenkte faktisk ikke på skjoldet først. Hva du gjør? Det er bare stå opp på knappene, for faen. Nei. Jo. Sånn, ja. Stå opp på de. What? Ah, din. Kødd. Din. Ja, ja. Kødd. Ha det. Oi, jævlig. Jeg skjønner ikke hvorfor det gnistet ut ræva hans når han... Vent, stå i ro. Ja, du bare bruker meg som en jævla heis. Yeah. Ja. Det er... Sikkert det eneste apekattene bruker lite. Trenger du vel faen ikke ta alle diamantene, da? Hei! Kuk! Jeg kan ikke kaste spyd mens du driver og henger av meg. Nei, du holder ut tauet mitt. Med begge armene? Ja. Ja, det vet du ikke. Jeg tror han var litt sterkere enn så. Se. Hva faen? Prøv ikke å fuck det opp, ok? Nei, jeg skal ikke skyte noe. Kan jeg legge bombe? Jeg tror du skal treffe denne grønne greia også. Ja, der ja. Sånn, der var det åpnet. Jeg skal. Ja. Jeg skjønner ikke hvorfor de bare ruller og hopper i alle spill, faen. Det går raskere. Ja, men det er fett det irriterende, så det ser helt for jævlig ut da. Jeg liker det. Det er tidsfordriv. Tidsfordriv? Kom hit, bitch, du og de rakettene dine. Nei, jeg skal ta den! Din rasshold. Jeg trenger spyd. Du trenger spyd? Ja, på veggen. Som så det her? Ja. Go. Wohi! Hva er det du lager Mario-lyder for? Nei, jeg følte det litt som en italiener der. Luigi. Nei, han er nummer to, han. Det er jeg. High power assault rifle. Ja, det kan vel ikke bli verre enn den jeg har allerede, så jeg bør bytte den ut. Vi får se. Hvorfor kan ikke jeg bytte ut spyden min? Den mest ubrukelige shitten jeg... Åh, det er for at du kan hoppe og klatre opp på det og sånne her dritt. Skal vi se. Det er jo en AG3. Ok.
Du ser at det er det? Nei, jeg kan ikke peile på hvordan Norget ser ut. Seriøst? Seriøst. Jeg har ikke sett det her heller, jeg vet det fra Battlefield. Helvete. Der startet det. Jo. Det er sikkert. Det er sikkert. Jeg har litt helse, jo. Holy fuck shit! Akkurat. Åja, jeg bare ligger der. Ja, ja, ok. Det var såpass. Åh, helse. Faen meg, få de her rakettene dere skirret ut, jævla dildoer. Jeg døde igjen, yay. Ja. Hva er det alle da? Jeg ser ikke forskjellen på de skjelettjævlene og de andre. Ja. Hvis jeg holder skjoldet mitt oppe der, og du hopper over, går det? Muligens. Vent litt, vent litt, vent litt. Oi, oi, oi. Jeg tror det blir å gå. Ikke opp på ballen, nei, det blir... Åh. Ser du? Gert Petter her. Jeg tror vi tar ballen med oss, faktisk. Så dra i den andre spaken. Jeg tror ikke jeg, for du må dra i den. Ja, men jeg vil ha ballen med deg for det. Hvorfor skulle vi trenge det? Jeg vet ikke. Den blir jo fordykt tilbake. Neida. Å, herregud! Åh, du er flink. Ta de, du. Vent litt. Ta noe. Wow, fuck! Vi har gjort en feil, du må... Kom tilbake. Kom tilbake i den første der, sånn, ja. Ok, jeg legger bombe her. Legger bombe der borte. Ok. Spreng din. Oi, oi, oi. Ja, steng meg inne der, du! Det var faen ikke min feil. Nei, du rullet ikke steinfettet opp på meg. Nei. Jeg tror du må løfte meg opp på skjoldet ditt. Ja, men den planten kommer jo ut igjen. Ja, ja, det er dritig gøy. Alt. Trykk. Gå nå. Kan vi ikke gjort det mens planten var der? Det går ikke. Planten er rett under den. Du kan ikke hoppe gjennom planten. Hoppe over den. Herregud. Da sprenges han jo uansett. Ja, ja. Ah, fuck. Hvordan skal vi over der? Eksplosiva. Gå. Åh. Kan ikke hoppe over der. Nei. Ser du den? Ja, opp. Woohoo! Så ser jeg delete. Inventory, skift våpen. Sånn. Jeg er klar. Ok. Hæ? Den traff jo. Der. Den traff den. Ja, ja. Hva var det? Magisk dildo? Gullfjør. Jeg bommet med tre spyd. Hei, ja. Jeg hører fiender. Hei, oi! Oi! Fuck you! Ned igjen? Nei, jeg går bra. Dude, fuck deg, la meg på poeng. Jeg har lyst på poeng. Ja, men din tart, du har jo alle våpnene fra før, da. Jeg bruker samme våpen. Det våpenet jeg bruker nå, har du? Ja, jeg snakker om det våpenet du får hvis du får 180 000 poeng.
Det ser jag. Det är du som går över här borta. Du har undgått dö så mycket. Japp. Lätt att säga. Ja. Väldigt lätt att säga. Ännu lättare att fullföra. Nej. Au. Kan du gå vidare? Hur klarar jag att träffa igen dig? Kan du gå vidare? Det kan jag helt säkert. Jag kan. Jag måste bara pröva. Oh, you fucking dick. Gå över pusselspillet. Dude, shut the hell up. Gå över pusselspillet. Oh, fuck. Vi måste sprängas, husk det. Oj, helvete. Den grå där måste sprängas. Kamikaze uppdrag. Nej, nej. Helvete. Okej. Jag spånar där dig. Han står där vid truffa pilar. Ser du vad jag har han? Se nu när han står upp. Jag ödlar pilarna. Why you do this? För jag lyssnar kommer vidare. Varför kan jag ödlägga det? Oj, dävel. Åh, ja, här står den. Oj, så där ja. Sånt. Wow, och så träffar man med en jävla gång. Så vänta, jag tar det. Ja. Hej. Det är det igen. Vilket, är det rart du aldrig kom fan en igen där borta? No shit. Du ligger ned då? Nej. Hos mig. Hos mig ligger. Jag står och hoppar på stäng. Vad fan var det för då? Du gick på den fucking knappen. Nej, jag såg spydet dina fick över kartan. Det var för att jag kastade dig då. Nej, hos mig så ligger du i ro. Ja, men det är ju inte min fel. Var är du än? Är du, och är du där borta du? Jag kan inte se dig. Det är ju väldigt lovande. Ja. Nej, vänta, det är inte dö. Jag blir ju fan stäcken med att truffa allt de kastar på mig. Jag vill ha den sista diamanten där, ja. Mitt kamera är fuckad på grund av att... Fin. Jag kunde inte se dig! Nu ser jag dig, nu ser jag att du beveger på dig. Så ser jag. Så. Vad vi ska nu egentligen? Vi ska ju bort här för fan. Ja men, du. Så, kom in här. Kom in här. Ställ dig på knappen. Och ja, du ska på andra sidan och så få med runt sånt. Ja. Det var väldigt gay. Ja, det är säkert. Hvordan, vänt, för så här går akra. Ja. Bägge går, åh ja, sån ja, okej. Okay. På tvärra. Ja, ja, ro där ner. Ro med det, jag har varit rolig hela tiden, nej. I will be waiting! Han sticker ju av! Han säger nu att han väntar, han är ju egentligen fettad. Stäck av så yppar han sig. Ja, dålig förelse detta, ja. Wow! Ötchat! Fuck this shit, det är bara... isen! Ja! Är det rart att dö hela tiden? Det är bara du som drar mig. Nej! Se. Hur
Hvor mange ganger har bomben dine truffet noe annet enn meg? What the fuck was that? Jeg tror kanskje hvis jeg springer. Ja, hva er heller til vits å klatre hele veien opp dit for å aktivere den for så å springe fra den? For den som trillet ned og treffer veggen som var bak oss. Å, herregud. Er du klar? Ok. Ja. Ok, da springer vi. No shit. Go, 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 go. Der. Yay. Woohoo. Og så ble han borte, ok. Ja. Ah. Fy. Anus. Anus. Hør folk. 109, yay!